Leksjon 1. Målsetting. Smart trekk. Har du en tidslinje for å nå dine mål? Ja, jeg har satt noen milepæler for å holde meg på sporet. Det er utmerket. Å bryte det ned gjør det mer håndterbart. Nøyaktig. Det hjelper meg å holde meg motivert og fokusert. Hva er din første milepæl? Jeg planlegger å fullføre forskningen min innen slutten av neste måned. Det er en solid plan. Det gir deg nok tid til å samle informasjon. Ja, og så kan jeg begynne å implementere ideene mine. Jeg er spent på å se hvordan alt utfolder seg for deg. Leksjon 2. Matvalg. Det er så mange matvarer å velge mellom i byen min, spesielt italienske restauranter. Det høres fantastisk ut. Italiensk mat er en av mine favoritter. Min også. Pasta- og pizza-alternativene er uendelige. Ja, og la oss ikke glemme de deilige dessertene. Absolutt. En god tiramisu kan gjøre ethvert måltid spesielt. Har du en italiensk favorittrestaurant du anbefaler? Ja, det er et sjarmerende lite sted i sentrum med fantastiske anmeldelser. Jeg vil gjerne prøve det. La oss planlegge middag der snart. Perfekt. Jeg kan ikke vente med å unne meg noen autentiske italienske retter. Leksjon 3. Thornhill-kirurgi. Thornhill, like nord for Toronto, er et ganske bemerkelsesverdig område. Absolutt. Det er kjent for sine avanserte medisinske fasiliteter. Ja, og i dag gjøres all operasjon der, noe som er imponerende. Det stemmer. De har noen av de beste spesialistene i regionen. Det er trøstende å vite at pleie av høy kvalitet er tilgjengelig. Definitivt. Folk føler seg tryggere ved å vite at de har tilgang til slike tjenester. Og fremskrittene innen teknologi der er bemerkelsesverdige. Ja, det setter virkelig en standard for helsetjenester i området. Jeg er glad for å se Thornhill bli et knutepunkt for medisinsk fortreffelighet. Leksjon 4. Reiseberedskap. Hoteller kan være uforutsigbare, men det er bedre å være forberedt. Jeg er helt enig. Å ha en plan er avgjørende for enhver reise. Ja, det sikrer at vi har et sted å bo når vi kommer. I tillegg kan det redde oss fra stress og mas i siste liten. Jeg er glad vi har en plan på plass, det gjør alt enklere. Absolutt. Og det gir oss mer tid til å nyte ferien. La oss dobbeltsjekke reservasjonene våre før vi drar. God idé. Jeg vil forsikre meg om at alt er bekreftet. Med en solid plan kan vi slappe av og ha det flott. Leksjon 5. Kjære tradisjoner. Det er flott å ha tradisjoner som skaper varige minner. Absolutt. Personlige tradisjoner gjør at hver feiring føles spesiell. Ja, de kobler oss virkelig til våre erfaringer og kjære. Jeg verner om våre familietradisjoner i høytidene, de bringer oss sammen. Jeg også. Husker du fjorårets samling? Det var uforglemmelig. Ja,
Latteren og historiene som delt rundt bordet var uvurderlige. Hvert år blir disse øyeblikkene mer meningsfylte, gjør det ikke? Definitivt. Det som å legge til kapitler til livshistorien vår. La oss fortsette å skape disse minnene, de beriker livene våre. Leksjon 6. Navigere strømmer. Hun ble presset ut av kurs av strømmene, noe som gjorde det utfordrende. Det høres vanskelig ut. Var vannet røft under reisen hennes? Ja, selv om direkteruten bare var 32 mil, føltes den mye lengre. Jeg kan tenke meg. Å navigere gjennom uforutsigbare farvann må være tøft. Absolutt. Å holde seg fokusert er avgjørende under slike forhold. Hadde hun noen strategier for å hjelpe henne med å holde seg på sporet? Ja, hun måtte justere kursen ofte for å bekjempe strømmen. Det høres slitsomt ut. Det krever mye besluttsomhet. Det gjør det virkelig. Utholdenhet er nøkkelen til å overvinne hindringer. Leksjon 7. Beste tilbud. Jeg har tenkt på å starte min forskning på de beste tilbudene. Det høres ut som et smart trekk. Hva slags tilbud ser du etter? Jeg er hovedsakelig interessert i reiserabatter og kanskje noen tekniske dingser. De kan virkelig gå opp hvis du finner de riktige tilbudene. Har du sjekket på nett? Ja, jeg har funnet noen nettsteder som sammenligner priser, men jeg må grave dypere. Det er definitivt verdt tiden. Noen nettsteder har til og med varsler for prisfall. Det er en god idé. Jeg kan spare mye hvis jeg venter på det rette øyeblikket. Nøyaktig. I tillegg har noen butikker eksklusivt salg for medlemmer. Da bør jeg vurdere å registrere meg for disse medlemskapene. Leksjon 8. Kjøpesentre om sommeren. Har du lagt merke til hvor travle kjøpesentrene blir om sommeren? Absolutt. Det er som om alle søker tilflukt fra varmen innendørs. Høyre. Klimaanlegget er en lettelse når det brenner ute. I tillegg er det så mange aktiviteter å nyte inne i kjøpesentrene. Nøyaktig. Fra shopping til bespisning, det er en fullstendig flukt. Og noen ganger har de til og med arrangementer eller show som tiltrekker seg flere. Det er sant. Det gjør at shopping føles mer som en morsom utflukt. Jeg elsker den atmosfæren, den er levende og full av energi. Definitivt. Det er en fin måte å tilbringe en varm sommerdag. Leksjon 9. Shopping på kjøpesenteret. Vil du gå på shopping? La oss gå til kjøpesenteret. Det høres fantastisk ut. Jeg må plukke opp noen ting. De har så mange butikker at det er lett å gå seg vill i alle alternativene. Riktignok, men det er alltid spennende å utforske nye butikker. I tillegg har jeg hørt at det skjer noen gode salg denne helgen. Perfekt timing. Jeg elsker et godt kupp når jeg handler. Jeg også. La oss lage en liste så vi ikke glemmer noe. God idé. På den måten kan vi fokusere og ikke kaste bort tid på å vandre. Avtalt. La oss ta en kaffe først for å få fart på shoppingturen vår.
Leksjon 10. Livet nær havet. Visste du at millioner av mennesker i Australia bor nær havet? Ja, det er fascinerende. Strandlivsstilen virker så tiltalende. Nøyaktig. Det tilbyr en unik livsstil som mange drømmer om. Og den naturlige skjønnheten er fantastisk. Strender er en skatt. Det er de virkelig. I tillegg kan det være avslappende å bo nær havet. Jeg ser for meg at lyden av bølger er beroligende og vakker. Definitivt. Det er en perfekt flukt fra kjas og mas. Og det er så mange aktiviteter å nyte, som surfing og svømming. Nøyaktig. Det er en livsstil fylt med eventyr og avslappning. Leksjon 11. Det røde mursteinshuset. Den øvre delen av det huset er laget av rød murstein, er det ikke? Ja, den skiller seg vakkert ut mot de grønne trærne. Jeg elsker hvordan den røde mursteinen gir den et klassisk utseende. Det gjør det virkelig. Og skorstein passer perfekt. Det gir karakter til huset, noe som gjør at det føles koselig og innbydende. Jeg kan tenke meg å sitte ved peisen om vinternettene. Det høres deilig ut. Varmen fra en mursteinskorstein er trøstende. Absolutt. Murhus har en sjarm som mange moderne hjem mangler. Nøyaktig. Det er noe tidløst med designet deres. Leksjon 12. Den nye guiden. Jeg har bare jobbet her i 3 uker nå, og det har vært litt av et eventyr. Det høres spennende ut. Hva gjør du? Jeg er en reiseleder, og jeg forteller folk om den fascinerende historien til dette stedet. Det må være givende. Hva er det mest interessante faktum du deler? Jeg elsker å fortelle besøkende om de skjulte perlene som mange overser. Det er veldig kult. Har du hatt noen minneverdige opplevelser? Absolutt. Bare forrige uke var en familie så engasjert at de stilte dusinvis av spørsmål. Det er flott når folk viser det nivået av interesse. Hva spurte de om? De var nysgjerrige på de lokale legendene og historiene rundt landemerkene. Leksjon 13. Strategien. Hørte du om det åpne slaget som fant sted nylig? Det gjorde jeg. Men jeg forstår at noen bestemte seg for å vente på en fordel i stedet. Ja, han sendte grensemannen Jim Bowie for å speide området først. Det er et smart trekk. Å kjenne terrenget kan virkelig endre resultatet. Nøyaktig. Bowies erfaring gjorde ham til det perfekte valget for det oppdraget. Hva tror du han fant der ute? Jeg forestiller meg at han samlet verdifull informasjon om fiendens posisjoner. Det kan gi dem et betydelig forsprang i kampen. Alt handler om strategi, ikke sant? Noen ganger er tålmodighet den beste tilnærmingen. Leksjon 14. Dilemmaet. Jeg er dratt mellom å forfølge lidenskapen min og finne finansiell stabilitet. Det er en tøff situasjon å være i. Hva brenner du for? Jeg elsker kunst og vil skape på heltid, men regningene hoper seg opp. Har du vurdert å finne en balanse mellom de to?
Det har jeg, men det er utfordrende å dedikere tid til begge deler. Kanskje det å starte i det små med kunsten din kunne bidra til å lette presset? Det høres ut som en plan. Jeg kunne gjøre oppdrag mens jeg beholdt jobben min. Nøyaktig. Det er en måte å pleie lidenskapen din uten å miste sikkerheten. Jeg liker den ideen. Det kan også bidra til å bygge opp en kundebase. Leksjon 15. Fallene. Visste du at flertallet av turistene bor på den kanadiske siden av fossen? Virkelig? Hva gjør det så populært? Vel, det er 2 fosser, og utsikten fra Canada er rett og slett fantastisk. Det gir mening. Synes du det er verdt et besøk? Absolutt. Opplevelsen er uforglemmelig, spesielt om natten med lysene. Jeg kan forestille meg hvor vakkert det må være. Hva annet er det å gjøre? Det er mange attraksjoner, fra båtturer til turstier i nærheten. Høres ut som en hel dag med eventyr. Finnes det noen gode restauranter? Ja, det er flere med fantastisk utsikt å nyte mens du spiser. Leksjon 16. Språket. Fra språkene til folkene i Afrika og Asia har engelsk lånt så mye. Det er fascinerende hvor mangfoldig språket vårt har blitt. Absolutt. Mange ord vi bruker daglig har røtter i andre kulturer. Det gjenspeiler virkelig historien til handel og samhandling, ikke sant? Sikkert. Den viser hvordan språket utvikler seg gjennom kontakt med andre. Jeg elsker å lære om opprinnelsen til ordene. Hvilke overrasker deg? Ord som safari og te har en så rik bakgrunn. Det er utrolig hvordan et enkelt ord kan bære så mye historie. Og det gjør å lære engelsk mer interessant for alle. Leksjon 17. Frokosten. Sunn frokost høres ut som en god rutine. Jeg skal prøve det. Det er en fantastisk idé. Hva har du tenkt å lage? Jeg tenker på havregrøt med frukt og nøtter. Det høres deilig og næringsrikt ut. Har du en favorittfrukt? Jeg elsker bananer og bær. De tilfører en fin sødme. Det er gode valg. De er også fulle av vitaminer. Nøyaktig. Jeg føler at det hjelper å starte dagen med energi. Det gjør definitivt en forskjell i hvordan du føler deg gjennom dagen. Jeg gleder meg til å se hvordan det endrer morgenene mine. Leksjon 18. Gitaren. Jeg forstår godt din kjærlighet til musikk. Nyt musikken og fortsett å klimpre de gitarstrengene. Takk. Å spille gitar er en gledelig opplevelse for meg. Det kan jeg se. Spiller du ofte? Jeg prøver å øve hver dag, selv om det bare er en liten stund. Det er nøkkelen til forbedring, er det ikke? Konsistens er viktig. Absolutt. Hver treningsøkt bringer meg nærmere målene mine. Hva slags musikk liker du best å spille? Jeg elsker folkemusikk, den har en så varm og innbydende følelse. Det er vakkert.
Å spille musikk kan virkelig koble deg til andre. Leksjon 19, forskningen. Det var veldig kontroversielt i løpet av de neste 20 årene. Darwin fortsatte sin vitenskapelige forskning, og han. Hva var noen av hovedemnene han fokuserte på? Han var dypt interessert i evolusjon og naturlig utvalg. Det er en så sentral del av biologien. Hvordan reagerte folk? Mange var skeptiske, spesielt de som hadde sterk religiøs tro. Jeg kan tenke meg. Utfordrende etablerte synspunkter kan føre til tilbakeslag. Ja, men Darwins teorier utløste viktige diskusjoner i vitenskapen. Det er fascinerende hvordan en person kan påvirke så mange felt. Absolutt. Arbeidet hans la grunnlaget for moderne biologi. Leksjon 20, selvtilliten. Sjenanse kan være litt av en barriere, men ja, la oss fortsette å øve og få selvtillit. Jeg er enig. Jo mer vi engasjerer oss, jo lettere blir det. Nøyaktig. Jeg har allerede lagt merke til forbedringer. Det er flott å høre. Hvilke teknikker bruker du? Jeg prøver å snakke mer i gruppeinnstillinger, selv om det bare er litt. Det er en fantastisk tilnærming. Hvert lite skritt teller. Ja, og jeg føler meg mer komfortabel hver gang jeg gjør det. Du er på rett vei. Hva er ditt neste mål? Jeg ønsker å bli med i en offentlig talegruppe for å utfordre meg selv videre. Leksjon 21, forslaget. Rimelige tilpasninger er nødvendig for at alle skal føle seg inkludert. Absolutt. Hva slags justeringer synes du er viktigst? For det første vil vi foreslå en kortere møtetid for å få plass til alle. Det gir mening. Kortere møter kan være mer produktive. Nøyaktig. Det gir bedre fokus og engasjement fra deltakerne. Har du vurdert andre justeringer også? Ja, vi kan også implementere fleksibel planlegging for de med ulike behov. Det er en god idé. Det viser forståelse og respekt for alles tid. Og det bidrar til å skape et mer inkluderende miljø. Leksjon 22, inderlige refleksjoner. Har du noen gang tenkt på hvordan våre tidligere erfaringer former oss? Ja, det er fascinerende hvordan visse minner henger igjen i våre hjerter. Akkurat, som regndråper som aldri vaskes helt bort. Noen ganger føles det som smerten drypper sakte, og minner oss om hva vi har mistet. Disse minnene, selv om de er smertefulle, lærer oss også verdifulle leksjoner. Riktignok former de vår karakter og empati overfor andre. Det er interessant hvordan vi bærer disse følelsene med oss gjennom hele livet. Ja, hver dråpe gir dybde til vår forståelse av kjærlighet og tap. På en måte gjør de oss sterkere, tror du ikke? Leksjon 23, sportsprat. Hva er din favorittsport å spille? Jeg liker å spille basketball, det er et så dynamisk spill. Det er flott. Jeg elsker basketball også, det får virkelig adrenalinet til å pumpe.
Jeg synes det er spennende hvordan det kombinerer teamarbeid og strategi. Definitivt. Spenningen ved å lage et perfekt skudd er uslåelig. I tillegg er det en fantastisk måte å holde seg i form og sosialisere på samme tid. Har du spilt på noen lag? Ja, jeg var på et lokalt ligalag i fjor sommer. Det høres gøy ut. Jeg vil gjerne bli med i et slikt lag en dag. Leksjon 24. Kreative karrierer. Har du noen gang tenkt på å bli frisør eller frisør? Jeg har. Det virker som en tilfredsstillende karriere for de som er flinke med hendene. Akkurat, det kombinerer kreativitet med et praktisk ferdighetssett. I tillegg får du folk til å føle seg bra med seg selv hver dag. Ja, å forandre noens utseende kan virkelig øke selvtilliten deres. Og det er alltid noe nytt å lære på det feltet. Ekte. Stiler og trender fortsetter å utvikle seg, noe som gjør det spennende. Det er også en fin måte å uttrykke din kunstneriske side på. Jeg beundrer folk som kan lage vakre frisyrer uten problemer. Leksjon 25. Hjemreparasjoner. Jeg hørte at reparasjonen endelig er fullført i leiligheten din. Ja, de gjorde en god jobb, men toalettspylingen ser ut til å være litt av. Det er frustrerende. Det er alltid noe, er det ikke? Absolutt. Akkurat når du tror at alt er fikset, dukker et annet problem opp. Forhåpentligvis kan vedlikeholdsteamet ordne opp i dette raskt. Det håper jeg også. Jeg vil gjerne nyte plassen min uten å bekymre meg for rørleggerarbeid. Det er vanskelig å slappe av når du vet at noe ikke fungerer som det skal. Nøyaktig. Jeg vil bare at alt skal være i perfekt stand. Kanskje det er på tide å be om en grundig sjekk av alt inventaret. Leksjon 26. Shopping essentials. Jeg må kjøpe toalettsaker og vaskemidler denne helgen. Og, det er praktisk. Jeg har også et par ting på handlelisten min. Hva mer trenger du? Bare noen grunnleggende rengjøringsmidler og noen få personlige pleieartikler. Det er utrolig hvor raskt vi går tom for nødvendigheter. Jeg vet. Det føles som om jeg nettopp kjøpte den forrige uke. Shopping kan være litt overveldende med så mange valg. Riktignok, men det er også hyggelig å utforske nye produkter noen ganger. Ja, jeg liker å finne nye merker som er miljøvennlige. Leksjon 27. Treningsmote. Jeg har nylig fått en ny sports-BH, og den sitter perfekt. Det høres kjempebra ut. Det er viktig å ha støttende treningsutstyr. Ja, det gjør virkelig en forskjell under trening. Jeg elsker hvor komfortable og stilige de kan være i dag. Nøyaktig. Det er deilig å føle seg bra mens du trener. Har du et favorittmerke for sportsklær? Jeg foretrekker merker som prioriterer både komfort og ytelse. Samme her. Kvalitet utgjør hele forskjellen under trening. Dessuten er det motiverende å ha på seg noe du virkelig liker.
Leksjon 28. Helgeturer. Jeg vurderer å ta en liten tur denne helgen. Det høres spennende ut. Har du et bestemt sted i tankene? Kanskje en nærliggende by eller et natursted for å friske opp sinnet mitt. Utforske nye steder kan være så forringende. Jeg er enig. Et lite eventyr kan bryte rutinen. Har du sjekket været for helgen? Ikke ennå, men jeg håper det er fint for utendørsaktiviteter. Camping kan være et flott alternativ hvis været er bra. Ja. Jeg elsker ideen om å være nær naturen og slappe av. Leksjon 29. Campingplaner. Jeg har tenkt på å gå til sjøen og prøve camping. Camping høres ut som mye moro. Har du gjort det før? Egentlig ikke, men jeg har alltid hatt lyst til å oppleve det. Det er en fin måte å slappe av og få kontakt med naturen. Jeg er enig. Dessuten er det noe spesielt med bål om natten. Definitivt. Smores og historier rundt bålet er det beste. Vet du om vi må reservere plass på forhånd? Ja, noen populære nettsteder krever reservasjoner, spesielt i helgene. Da skal jeg sjekke det ut. Jeg vil ikke gå glipp av det. Leksjon 30. Inkludering i gjestfrihet. Har du sett noen forbedringer i inkludering for gjester i det siste? Ja, mange steder blir man mer bevisst på viktigheten av respekt. Det er oppmuntrende å se bedrifter ta skritt mot inkludering. Absolutt. Alle fortjener å føle seg velkommen og verdsatt. Det skaper en mye bedre atmosfære for alle involverte. I tillegg oppmuntrer det til ulike perspektiver og opplevelser. Nøyaktig. Inkludering beriker våre lokalsamfunn og interaksjoner. Jeg håper å se enda mer fremgang i fremtiden. Jeg også. Det er avgjørende for oss å fortsette å ta til orde for respekt. Leksjon 31. Litterære oppdagelser. Jeg har nettopp fullført en utmerket bok som fanget meg helt fra starten. Det er fantastisk. Hva handlet det om? Den utforsket temaer som spenst og menneskelig ånd. Høres spennende ut. Jeg elsker bøker som utfordrer perspektivet mitt. Ja, det er en jeg sannsynligvis ikke ville ha plukket opp ellers. Noen ganger finner vi edelstener på uventede steder. Nøyaktig. Vennene mine anbefalte det, og jeg er så glad de gjorde det. Det er flott å dele bokanbefalinger, de kan føre til nye favoritter. Jeg skal definitivt ha denne i bakhodet til neste lesing. Leksjon 32. Opptaksmaskinen. Det var en maskin som kunne brukes til å ta opp lyder, som musikk og samtale. Det høres fascinerende ut. Hvordan fungerte det nøyaktig? I hovedsak fanget den vibrasjoner og konverterte dem til lydbølger. Wow, det må ha vært revolusjonerende på den tiden. Definitivt. Tenk deg å kunne bevare et øyeblikk i lyd.
Jeg kan se hvordan det ville endre måten folk opplevde musikk på. I tillegg tillot det å dokumentere samtaler, noe som er utrolig. Ja, det åpnet virkelig nye muligheter for historiefortelling. Og det banet vei for moderne opptaksenheter vi bruker i dag. Leksjon 33. Bagasjekravet. Hallo? Er du her for å hente bagasjen din også? Ja, det er jeg. Men jeg håper den kommer snart. Jeg kjenner følelsen, venting kan være ganske stressende. Nøyaktig. Det ser alltid ut til å ta lengre tid enn forventet. Jeg håper bare at min ikke blir borte under transport. Samme her. Har du reist langt? Jeg kom fra utlandet, så jeg gleder meg veldig til å komme hjem. Det er spennende. Noen planer når du får bagasjen din? Bare et raskt måltid og så litt hvile. Hva med deg? Leksjon 34. Stilene. Jeg har eksperimentert med forskjellige stiler i det siste. Det høres interessant ut. Har du noen gang tenkt på å bli med i en gruppe? Jeg har. Jeg tror det ville vært flott å samarbeide med andre. Og samarbeide kan virkelig vekke kreativitet og nye ideer. Nøyaktig. Dessuten er det morsomt å dele ulike perspektiver. Hvilke stiler eksperimenterer du med, hvis du ikke har noe imot at jeg spør? Jeg prøver en blanding av pop og akustiske lyder. Det høres ut som en flott kombinasjon. Har du skrevet noen nye sanger? Ja, et par. Jeg gleder meg til å se hvordan de utvikler seg med tilbakemeldinger. Leksjon 35. Festivalen. Diwali er en så vakker festival, feiret ved å tenne oljelamper. Det er det virkelig. Lysene skaper en så magisk atmosfære. Ja, å utveksle gaver er også en fantastisk tradisjon. Jeg elsker det aspektet. Det bringer familier og venner nærmere hverandre. Og ikke glem å kose deg med deilige søtsaker og snacks. Absolutt. Maten er en av de beste delene av feiringen. Har du noen gang deltatt i Diwali-feiringen? Jeg har. Det er en så berikende opplevelse fylt med glede. Jeg ønsker å lære mer om skikkene og ritualene som er involvert. Leksjon 36. Hold deg tilkoblet. Jeg trenger virkelig å holde meg oppdatert mens jeg er på farten, spesielt med jobb. Jeg skjønner helt. Har du tenkt på å koble til Wi-Fi når du kan? Ja, det er planen min. Det gjør alt enklere, spesielt for videosamtaler. Nøyaktig. I tillegg hjelper det med å lagre mobildataene dine når du er ute og reiser. Høyre. Jeg føler meg alltid mer tilkoblet når jeg har en stabil internettforbindelse. Og det lar deg holde kontakten med alle uten avbrudd. Definitivt. Jeg gleder meg til å kunne sjekke inn oftere. Det er en lettelse å vite at du kan holde kontakten uansett hvor du er. Ja, det utgjør hele forskjellen i dagens fartsfylte verden.